Nå skal jeg vise dere noe fint. Jeg har tatt meg over på vingården til naboen. Det en nedlagt vingård med gamle vinstokker som ikke har vært tatt i bruk på mange år. Og her finnes det tre. En gang i året står det blomst, og det lukter så nydelig. Og så det kjempeviktig for kvinnen. Kom og se. Det litt farlig å gå her, da, for da ser det ut som gamle strenger fra vinplantene. Her ser dere tørka vinranker. De lenge siden har vært i bruk. Mesteparten av blomstene vokser utrolig høyt oppe. Men det noen som jeg kan plukke. Og her har jeg plukket noen blomster. Ah, mimosa. I Italia så det en gave mange menn gir til kvinnen på 8. mars. Lukter deilig.